føreske King James, her er sagt at her, og løyde P ved søgn av, til dømes som. Til at jeg skal enn prysa honom, som halsan av min asjøn og min god. Så at ta at P i stendet her, til mest at som refererer atter til personen. P stendet for person. Higgja vid i enske King James, for I shall yet praise him who is the health of my countenance and my God. Så who refererer alltid atter til personen. Det er ikke which. Hei det være which is, så kunne det være til at prysa honom halsan av min asjøn. Men det er who, så det han som til. Tog det P i her. Arne du leser føreske King James, så reider til at lesa forordet og oralistan, les endelig oralistan, og fragrøyngene om mal i her, hun hever sitt ekna mal, og les òsne det her, til dømes at det P i her, hva mest det? Ta gjør mening at sette sin inn i tingene i årene første gang. Ta gjør mening at lukka kei og gjør noen bruksanvisningen årene sette det inn i bilen, kjenner ut. P herboint. Person, ikke ting. Frammerst her nejut. Ja. Så lesa det her. Jeg har jo også brukt kvør for who, altså kvør halsan av min asjøn. Og her mest kvør, akkurat det samme som who. Og her kan man si også kvør, kvann og kvarjun og kvars. Kvars tei vauro, kvarjun han hei lidiat, kvann han hei seg, whom he had seen, og så videre. Og det finnes i Bibelen, men jeg har ikke brukt til lykka nek som who stender i enske King James. Det blir for nekva tog. Tog har vi brukt det her som vi P. For at mykja til sintur. Men at P her, for ikke å missa tutningen, for at det skal være fullkomlige. Så har du kvann, han som, det vil si i kvannfall. Jeg skriver det her for du skal vite alt det her. Kvør, han, hon, som. Og det det samme som vi P. Men kvør ikke det samme, omkant til som. Kvør kan bare være han eller hon som. Og det stendet det som vi en P vi så nå, så har det just samme tydning og samme vire målslige som kvør. Kvør og som vi P har just samme målslige tydning og samme vire. Kvørjun, tøym som. Ja. Vi så her i fororden at kvann hever samme virus som han som, men altså i kvannfall sjående. Det vil si, jeg bruker ordet kvann i stedet for som, og tar jeg sagt ordet kvann, så refererer det bare til person, ikke ting. Og Adam kjente kone sin atter, og hun fødte en son, og kallet navn hans Sett. Til god, sier hun, hever avsett mer et annet så i stedet for Abel, kvann kajen var. Abel, kvann kajen var. Her kunne du steg som, men hatt det mer definitivt, hatt det mer utgrøyne, hatt det jeg vet godt vi her, hatt det mer sérstakt. At det leter Bibelna og en bona som sérstakur og ser egen for henne, det godt? Ja, det gjør vi til å vite at det sera godt. Det gjør Bibelna
særstaka, ta setter henne og henne egna fleka. Det skal hun være. Hun skal brøda fra öllum svassu. Hun skal være krem de la krem, ordentlig flott, 4,25. Ja. Ja. Altså, det er altså føreska King James det her var finnje. Vi altså stauren kva. Okay? Another seed instead of Abel, whom Cain slew. Da kunne stei which Cain slew. Which akkurat det samme som. Men whom, her brukar du fadlene, navnen av fadlene inn i teksten og stein for bare sia that eller which, ui eller som. Så sier du whom, og at det riggar. Ja, det riggar utmerska. At det er så greit som det kan være. Og stein for Abel, og hvem Kain var. Ja. Så takkar vi et døme om kvarjon. Genesis 8:30. Og til kvørst vildjaur gjerarinnar, og til kvann fugl luftarinnar, og til kvørst ting som skrujer oppi av jørene. Og i kvarjon luiv. Og i kvarjon luiv. Hatt det samme som luiv ui. Men og i kvarjon luiv. Så er du først og atter til gammalt søgn midaldar dankst sort kanslerist, så hadde du sagt i hvilket, og det er ekstra flott, i hvilket liv. Det hadde du sagt. Og in which, og først du til tuks, så er det in velkjen, in åtlanda, in velkje, åtlanda tvall, åtlanda tukst målapuk. Men altså, først er det ui kvarjon. Ui kvarjon. Og riggar at det riggar lukas vel som nek anna. Riggar betre enn nek anna. Men her stender altså wherein there is life. Wherein, ja, men wherein og ui kvarjon til det samme. Hver ui det har vi også brukt i kvart. H-V-A-R-ui i øynåret. Men ui kvarjon det samme som det. Så du, og støyte du til dømes hver ui, man det så standa ui her. Ja, ettersom det særstakt og ikke finnes nekka ærestand, så stender det vurst ui her. Hver ui, ui kvært, ui kvarjon. Ui kvarjon og hver ui just den samme. Ja, men det det jo. Hevde du en høyla over høver, så du da sutja til. Annars du kokkbuttur. Det var ikke håpa du erst. Ikke håpa du kokkbuttur. Det Jesus ikke. Wherein there is life, ui kvarjon luiv. Så da fleiter jeg, tror jeg. Gjør så vel. Grunden til at du kan sia ui kvarjon det til at og kvann Kain var. Til tog at setningren ui kvannfall ta. Men her han altså ui kvarjon fall. Kvann var Kain? Kain var Abel. Du kan så sia kvann Kain var. Det vil sia kvann merker hansum. Ui kvannfall, hansum Kain var. Ui kvarjon luiv. Jo luiv ui kvarjon tinge som skrujer på hjørne. Ui tog luiv. Ui kvarjon luiv. Sørst du? Som luiv ui, det det samme som det. Ui kvarjon luiv. Og til kvarst vildjaur gjerarinnar, og til kvann fugl luftarinnar, og til kvarst ting som skrujer oppi av hjørne. Ui kvarjon luiv. Her vi givet kvarja grøna urst til matna, og det var så. Matna vi det øyda heva. Matna vår, ikke til matna utan det fullstendig bort vi kan holde seg øynene med kvarjon. Kjørs vel. Så det god
sjálvur som halsan av min asjón. Hvor du niðurbøgt min sal, og hvor du avregva innan I mer. Vevna av god. Ty at jeg skal enn prysa honom, som halsan av min asjón og min god. Hei ikke kort at pegi her, så hadde renglæreren ferdig sagt til at prysa god, djevet til hals og asjón, så lett jeg kom prysa honom nu og I trykort her. Ja, lett jeg kom prysa honom og hava en annan tøyma, så vera vi full av halsu. Så halde det til at prysa honom nekka ui seg sjálvun, kom, så blev det fyrir tøymun, så gjerra det til en gjerningskristendom. Lett jeg kunne prysa og prysa. Nei. Who is the health of my countenance? Til enn skal prysa honom, som halsan av min asjón. Han halsan av min asjón. Tu kanst gott halda det djeva gode varatænastu og lenga banar, men tutt hjärsta allukaval støyndett og lengt fra gode. Det sier Jesus sjálvur, at det folk ikke drekst nærmere vi som vörrun, men tess hjärsta fjerst fra mer. Det nyttar han ikke. Men sørst du, oi god tutt hjärsta, tutt hjärsta nær honom, så kanst du bare lukka teska nokkur år, nokkur piprandi år, og han her bøyna vegin, tattsjadar, du vorsta, tutt hjärsta voida, du sannført at du hever Guds nærvero, og du kjenner det, og I andan og merker du god I tjadar. Han så du, som halsan av min asjón, hver halsan av, hver halsan av din asjón, hver hever din asjón halso, tog at jeg hever god. Han til han bor I min anda, tog hever min halsa, tog hever min asjón, halsu. Altså, hva snakker du om med vår? At det stendig slett sjåles når Bibelen som sier vi, sier du. Hva Bibelen sier du vi? Jeg vet ikke hva du sier vi. Kallar du at herfra innan Bibelen du sier vi? For I shall yet praise him who is the health of my countenance and my God. Sier du? Who is the health of my countenance? King James Mali så grått. Who is the health of my countenance? Som halsan av min asjón og min god. Halleluja. Takk og lov. Annars sier King James Bibelen I Salme 22. 3. But thou art holy, O thou that inhabitest the praises of Israel. Førska King James, men tu høylavur, og tu som uibust lovprysingar Israels. Han uibur, han bor ui, tu skilur vel uibust, sjálf du ongan du seta fyrir. Hvor uibur her, hvor uibur hetta hus? Det vil si hvor bor I huset, og tu som uibust lovprysingar Israels. God høylavur, han uibur lovprysingar Israels. Det vil si at det sannar lovprysingar, sannar. Ja, men det må være sannar. Det sannar, så uibur god til lovprysannar. Ta du prysar honom, så bor han uitui. Han kommer nær, og han bor uitui, uitui no lovprysingar. Halleluja. Ja. O thou that inhabitest the praises of Israel. Ja. I samband med her PI, et lilla PI, som jeg har skriva saman vi som, så det såleis at hvis det sier seg sjálft at det personeren og ikke et ting som omtala, så har vi ikke skriva PI. Til dømes her i Salme 35:5,
vi ræveligun tingun ur rattvise vil du svære okkun, og god frelse varar. Som erst, alide til öllum endun gjerrarinnar. Her stendur hu, fyrir at det summi her. Men vi tar bort at han avstendur erst, men ikkje hvis det var som ja, så var det et ting, så var det ikke personeren. Det vil si at så har det vært frelsa hansara, frelsa gods, som alide til öllum endun gjerrarinnar. Men det god sjálvur som alide til öllum endun gjerrarinnar, og det gjer året erst klart. Som erst viser atter til annan person. Han te tu erst. Det vil si god til god som erst alide til öllum endun gjerrarinnar. Tui har vi ikke p-skrivet her, tui det ikke neiut. Sars du, som vi skriver i forordenen, fra mest her neiut. Man gjør det ikke hvis det ikke neiut. Da skriver man det ikke. Men det neiut, gonger det ikke fram, eller framgonger det ikke av teksten sjálvun, så skriver man at det lukter p i her. Enska King James. Who art the confidence of all the ends of the earth? Art, det akkurat som erst, gammalt engst var du, art. Who art? Who viser til en person. Men art viser også til en person. Det vil si art viser atter til god. Thou art. By terrible things in righteousness wilt thou, sa du, andre personer, answer us, O God of our salvation, who art. Sa du, jeg kunne jo skriva kvør erst, men det så, ljøva så bort, ljøva så kjegelig, sier ikke vel, men som erst. Jeg kunne jo skriva det p i her, men det avneiut til et erst, gjør det pura klart at det gir vi køyre ui til andre personer, det vil si at han tåsar god, og ikke Guds frelso. Okkar alid ikke av Guds frelso. Guds frelsa, varst du, det må være en person rattan fyrir. Nei, okkar alid av god. Han god frelsovarar. Til årsaka at du god kommer til okkara, at frelsa kommer til okkara. Ja. Og god okkara ikke bare god feir, men god sonur og god halvjanden. Tui frelsa kommet til okkara, tui god sonur kom til okkara. Takk og lov. Amen. Her et døme om hver og kvui og kvossu. Jeg bruker kvør og stein for som. Og minst til at kvør hever sama målsliga vire som vi en liten pegi. Her som det neiut. Sier det seg sjálft, så bjørst noen ikke pegi stand her, men ta i bruker kvør, så det samme som ho av enskund, det vil si en personer. Men så det til at man brukar det, hver brukar man det, ja, her som det sitter, og her som det sitter vel ui teksten og her som det gjør meninga brukar det. Salmer 71, 19. Tun rattvis i òsene, og god, sere hø. Hver gjørst hevurst mykjel ting, og god, hver luikurt her. Sørst du? Tun rattvis i òsene, og god, sere hø, at øljev. Hver gjørst hevurst mykjel ting, og god, hver luikurt her. Så er det øljevun i versen her, 8, 2, 3, 4. 3 fylgjandi her, sier du? Hver gjørst hevurst. Tar det ikke hver hevurst gjørst, nei, hver gjørst hevurst. Det sier det bedre. Hver gjørst hevurst. Det er det samme som hevur gjørst. Ja.
Men så du stå her som hever gjørst, ja, for det første, vær tegi ikke ui her, men ui heverst, så kunne det tøyt til en rettvis i øyne og god ser hø, som hever gjørst mykje ting, som hever vi ankom til, bare som, ja, så kunne det være hans rettvis som hever gjørst mykje ting. Men ta det stendur, hver gjørst heverst, ja, hver bare person, så hver viser at det er god, og heverst, to heverst, andre personer, øyntal, at det sagn ord hotteren, for andre person øyntal nu tog, det vil si, hatt er god, hatt er god. Hver gjørst heverst mykje ting, og god hver lykur her. Så er det hvordan neft det her er. Det er ikke utan grunn da man har brukt det her. Det er ikke utan grunn. Og hvordan sier dette King James? Ensko. Who hast done great things? Who viser at det god, hast viser at det god. Det vil si at føreska King James er akkurat lukka neiv. Det var en maver som i 2011-12 skriver til mig, han var spent at føreska King James var kommet, eller at i twitterne og alt er spent til han kom. Så skriver han, King James er en veldig salva bibel, skriver han. Jeg vet akkurat hva han mener vi. Salva, det vil si at det kviler en tung nærvær av Guds anda, det kviler Guds kraft, og salving iver henne, ja, men det er så pura sikkert, lukka vurs som Guds ande kviler iver Guds åre, altså. Og han sier særlig iver henne, ja, men hon er Guds varvåtta år, og hon er neiv, hon er fullkommen, og vi til at føreska er just lukka som hon, tog er hon ikke nianfyrir. Just vel.